Ja, velkommen til Knut Brautaset. Dette gjelder jo utviklingen fram mot Agder Universitet. Og som kjent så er de historiske røttene, de er gamle. Helt tilbake til Holt her i Øst-Agder. Men det vi skal konsentrere oss om, det er jo selvfølgelig det som først og fremst Knut selv da har vært med på. Og det er ikke lite. Så vi tenker på den ene siden i Agder Universitets historiske røtter, og på den andre siden tenker vi i den aktualiteten som da vil oppstå i og med Agder Universitet. Og da er det jo en enorm spennvidde som ligger i dette. Nå er det jo sånn at Knut Brautaset kom til Agder fra en variert bakgrunn, og kanskje du kan si noen ord om denne bakgrunnen? Ja, altså min hovedutdannelse og første praksis, det er jo fra USA, hvor jeg gikk på Purdue University i Indiana og ble sivilingeniør, og jobbet senere i Detroit som såkalt research engineer på et laboratorium, ja, et stort utviklingslaboratorium faktisk, for hydraulikk og slike ting, og var der i 5 år, og det var eid av Sperry Rand Corporation, og selve firma het Vickers, og det var hovedsakelig hydraulikk som de utviklet der, både for militære, for sivile formål, både når det gjaldt bilindustri, og ikke minst når det gjaldt mobilteknologi, altså du kan si gravemaskiner og alt sånt noe, men også mye for fly da, selvfølgelig. Så det var en variert teoretisk og forskningsmessig bakgrunn som jeg kom til Norge med da i 70, og søkte da på den gang SØTS, etter samtale med Grude i Oslo. Han intervjuet meg på Fornebu flyplass, og ansatte meg mer eller mindre på sparket, selv om han vel måtte ta det opp med sitt eget styre. Så høsten, altså 1. august 1970, så kom jeg hit til Grimstad og begynte da som lektor i tekniske fag på Sørlandets tekniske skole. Da var det gamle nybygget i Grimstad vel ferdig bare for et år siden, og så har vi flyttet inn i helt nye lokaler. Selv om høyskolen, den tekniske høyskolen i Grimstad, var startet i 1967, så var vi liksom på slutten av første kull, det var 3-årig. Men jeg kom inn da mens bygget var bare 1 år gammelt. Og da opplevde du Grude som rektor, gjorde du det i den perioden? Ja, det gjorde jeg. Det var en veldig dynamisk mann som la ned veldig mye arbeid for å fremme teknisk utdanning i Agder. Det var i utgangspunktet bare tenkt å være ulike varianter av maskiningeniørutdanning i Grimstad. Men det ble jo straks behov for å sette i gang elektrisk og elektronikk, og senere kom bygg, og man ble en fullstendig teknisk skole da. Det lå kanskje en føring i dette med SØTS, for det var vel begge fylkene som egentlig drev SØTS? Ja, det som var det unike med SØTS, det var egentlig at de tekniske skolene rundt omkring i landet som fikk en veldig oppblomstring i 60-årene, utbygging på grunn av Gerhardsen-regjeringen, satset veldig på det. Sivertsen som undervisningsminister var veldig opptatt av å bygge ut det over hele landet. Og vi var jo nesten sist her på Sørlandet, og det var jo da i hvert fall uoverensstemmelse mellom Kristiansand og Arendal om hvor dette skulle ligge, og sånn som jeg har forstått det, så valgte man da Grimstad av ulike årsaker, så midt imellom, mer eller mindre. Så det var starten her da. Men de hadde jo da Tønnevold legatskole som utdannet maskinister og teknikere, så de brukte vel det som et slags alibi for å utvide virksomheten her i Grimstad. Mm. Jeg husker jo at det var snakk om Grudeutvalget i den tida. Ja. Og det var en komité som hette S.P. Andersen-komiteen. Ja. Og dette var vel viktige faktorer egentlig. Ja, altså, til å begynne med her så var jo den tekniske skolen under yrkesopplæringssystemet i Norge. Mm-hmm. De var fylkeskommunale, lagt sammen med de andre videregående skoler, men på grunn av at
Aust og Vestagder til sammen fikk en høyskole, så ble det opprettet et eget styre for denne høyskolen. Og det var veldig spesielt, og det var til veldig gunst for høyskolen, fordi at begge fylkene gikk faktisk med liv og sjel inn for at det skulle bli bra, og jeg tror det var veldig nyttig. En annen ting som var den gangen, det var jo det at man kunne bli ingeniør basert på realskole, også litt praksis og to år, men etter hvert så kunne man ta tre års utdanning, men toårig basert på artium var så vidt kommet inn. Og etter hvert så ble det mer og mer av det, og Grude var da veldig dyktig til å få til såkalte påbyggingsår, som gjorde at vi faktisk var av de første høyskolene som kunne gå inn for treårig norsk ingeniørutdanning, fordi vi allerede hadde den økonomiske basis for å gjøre det. Så det skjedde i min tid da, men grunnlaget ble lagt den gangen. Du kom jo med en veldig moderne bakgrunn for sin tid. Ja, vi gjorde det. Noe av det første som jeg ble satt inn i var faktisk i en statlig liten komité som skulle utrede om det var noe, altså oppdraget var faktisk, bør de tekniske skoler i Norge ha datamaskin? Er det noe vits i det på det nivået? Og etter en grundig vurdering så svarte vi ja, og har da fått rett i det, at man trengte det. Og vi skaffet jo den ADH som var etablert i 69, de fikk jo en datalinje og hadde fått en maskin. Og rett etter det så fikk vi til Grimstad, jeg og en lektor Jaren var de to som sto på og fikk kjøpt inn den første maskinen til høyskolen, altså en Nord 1-maskin med teletypes og så videre. Og som en kuriositet her så kan jeg si at når vi var i departementet for å prøve å forhandle frem og kjøpe en sånn maskin, så sa departementet at, og jeg hadde veldig lyst på en amerikansk som het PDP-11, som vel var den beste akkurat på den tiden i den klassen vi kunne ha råd til, så sa departementet sånn under hånden at hvis man søkte om det, så ville man få nei, men søkte man om en norsk maskin, så ville man få ja. Ja, ja, det var jo for så vidt ikke så urimelig, men fordi at det var jo en ung norsk dataindustri som man gjerne ville markere, det er klart det. Men det var jo på det tidspunktet, eller kanskje litt før, så var det jo egentlig snakk om at det kanskje klarte seg med 4 datamaskiner i Norge, ikke sant? Jo, det var jo, men det var jo begynt å komme da, sånn at det var veldig bra for oss at vi fikk det, og det startet jo den datautviklingen som vi har hatt, både på ADH og her i Grimstad. Ja. Men din faglige bakgrunn, den forbinder jo mest med mekatronikk. Ja, på en måte er det vel det, for at det som jeg kunne rimelig bra, det var å simulere ved hjelp av ulike typer datamaskiner, fysiske forhold med pumper og maskiner og så videre, sånn at du hadde matematisk modellering, samtidig som du sjekket dine resultater i laboratoriet, og jeg innførte vel en del sånne type tankegang her i Grimstad. Da. Ja. Mm. Og ditt dosentur var jo i mekatronikk. Ja, det var vel kanskje mer, det het kun da i tekniske fag, men det gjaldt altså da servomekanismer, reguleringsteknikk, koblet med maskinteknikk. Så i dag vil vi kalle det mekatronikk. Mm. AID kom jo etter hvert inn i bildet, og i 72, fra 72 til 87, var du altså undervisningsleder, både på ADH og AID. Ja, det som skjedde var jo at det ble utredet en teknisk-økonomisk studieretning, og den hadde vel Grude egentlig tenkt skulle gå på ingeniørhøyskolen, men den ble da en distriktshøyskolestudieretning, lagt under ADH i Kristiansand, men da skulle det ene året gå der, og de to neste skulle gå her en treårig teknisk-økonomisk studieretning. Og jeg ble da studieleder og på en måte primus motor for å få den i gang. Med stor støtte av økonomen i Kristiansand som hjalp meg med de økonomiske fagene. Etter hvert ble den overført til Sørlands tekniske skole, og som da ble omdøpt AID, altså Agder Ingeniør- og Distriktshøyskole, fordi vi fikk en distriktshøyskole inn i en ingeniørhøyskole som var enestående i Norge, og som på en måte var kanskje en liten surdeig her i Grimstad, men som jeg tror begge hadde stor gjensidig nytte av, og i alle fall har vi hatt det i ettertid, siden forskningen begynte å snike seg inn da også i Grimstad. Mm. Men det å få forskning, det var jo en kamp.
Det var en kamp også i distriktshøyskolene. Det var en ståpåkamp hele tiden. Og få anerkjennelse for at det regionalt kunne drives noe forskning. Så det må jeg jo si at det er distriktshøyskolens ære at det brøt fram i norsk høyere utdanning, at man regionalt kunne drive forskning. Ja. Det var jo en kamp som mye skjedde på det nasjonale nivået. Ja, det var det selvfølgelig, fordi at, men det var jo da rådet for distriktshøyskoler, som man kalte det, altså disse nasjonale samlingene av distriktshøyskolen, som stadig irriterte både politikere og departementet med ståpåvilje på dette området, og sakte men sikkert gjennom disse stortingsmeldingene og endringene som kom, fikk en åpning, og etter hvert ble det mer og mer akseptert, helt til den store loven etter 1994, hvor det liksom ble slått fast at norsk høyere utdanning skulle være forskningsbasert, uavhengig om det var på høyskole eller universitet. Vil du si at den i den sammenhengen fikk en del støtte av NTH? Ja, både og. NTH var jo som de andre universitetene, eller i universitetssektoren da, for det var jo en vitenskapelig høyskole da, reserverte mot at det skulle bli sånn veldig, men man var heller ikke så, jeg tror ikke man var så imot utviklingsarbeid som på en måte universitetene var redde for sin forskning. Ja, men dette er jo egentlig et universelt fenomen, er det ikke det at bestående universiteter, de vil gjerne liksom beholde sitt hegemoni. Jo, det er klart det. Ja. Det er ikke så rart heller på en måte. Man er vel både litt redd for faglig prestisje, man er også redd for utvanning av økonomien. Ja. Så er det jo også det selvfølgelig at de så vel mye på arbeidsdeling. Altså at våre høyskoler, de skulle mer være leverandører til universitetene. Og kanskje kunne gå opp til et visst nivå, så skulle universitetene bygge på det nivået. Og så var det vel spørsmål om hvor mye aksept de ville gi for det som var gjort på de regionale høyskolene. Ja, på en måte så er det det. Det var jo helt opp til, altså med viten og vilje, altså denne innstillingen som Hernes var leder for, og som ledet opp til faktisk også til reformasjonen, som jeg kaller det, i 1994, hvor alle høyskolene her ble slått sammen, så var det jo fremdeles tesen som gjaldt at det skulle ingen nye universiteter i Norge, og selv om man skulle drive noe forskning regionalt, og kanskje et og annet hovedfag, så skulle det i vesentlig være en arbeidsdeling. Og det er jo faktisk først med Mjøsutvalget og dets innstilling, hvor man har åpnet helt opp, vil jeg si. Og Norgesnettet var jo en sånn tanke som da faktisk kom helt inn i lovteksten, men som nå er tatt ut igjen. Så det har vært en utvikling der, ja. Ja, du var jo direkte med i Mjøsutvalget, og du opplevde vel Mjøs, og du opplevde de forskjellige synspunkter som krysset seg. Ja, det var jo, altså den Mjøsutvalget var jo for så stort sett enig i det som man, det var både liberale krefter der som på en måte samtidig ønsket å beskytte universitetene, men gikk ganske langt i en åpenhet når det gjaldt økonomi, og kanskje større autonomi til institusjonene, men kanskje større krav om måloppnåelse, og det reflekteres vel i den innstillingen. Men det store der for mange, det var jo at man fikk muligheten til å rykke opp fra høyskole til vitenskapelig høyskole eller universitet, og at det ble stadfestet i det arbeidet og sendt som forslag til regjeringen. Og senere gikk jo Stortinget også inn for det. Og der var faktisk dette utvalget enstemmig. Jeg vil nok si det at de som åpnet opp for dette. Jeg jobbet jo veldig hardt med akkurat den saken, jeg må innrømme det, og skrev vel tekstene til de forslagene. Men LO og NHO i Mjøsutvalget var faktisk åpne for dette. Og litt slepende etter kom universitetsrepresentantene på mange måter. Men Mjøsutvalget var jo også en delt i synet på flere ting. Det gjaldt styring og så videre, og på en måte det demokratiet som har utviklet seg innen,
innen norsk høyere utdanning, internt på institusjonene. Slik at det var nok, og i de sakene så er det jo faktisk mindretallet som nådde frem da, til endelig beslutning, og en del av de tingene Mjøsutvalget da foreslo på den sektoren er ikke blitt tatt til følge faktisk, i hvert fall ikke til nå. Nei, men allerede tilbake til Ottosen-komiteen i slutten av 60-årene, så var jo avlastningssynspunktet veldig sterkt. At universitetene de måtte avlastes, ja. og ikke minst politikerne var vel også opptatt av det, og opptatt av at høyere utdanning skulle bli mer allmenn tilgjengelig i hele landet. Og dette er vel egentlig tanker som har levd hele tiden, selv om altså universitetene ydet en viss motstand, så hadde de vel også litt sans for at de burde lettes litt for presset av den store studentrevolusjonen. Ja, det er klart. Altså, når jeg kom inn i norsk høyere utdanning, for å si det sånn, i hvert fall i regional høyere utdanning i 70, så var det omtrent, rundt, jeg kan ikke huske akkurat tallene, rundt 50 000 studenter. Mm. Og nå er det 200 000. Og befolkningen i Norge har ikke økt så fantastisk mye. Det har økt en 10-12-15%, men ikke på langt nær. Men utbyggingen av høyere utdanning har jo vært en bølge som har gått etter bølgen med å ruste opp de videregående skolene. Og på en måte, dersom det tidligere var middelskole og andre ting som ga grunnlag for utdanning, det kan gjelde i teknologi, det gjelder sykepleier, det gjelder flere ting, så ble de etter hvert såkalt postgymnasiale, altså man krevde artium for flere og flere, og det er også en del av økningen av studenttallet, at utdanning som tidligere ikke var postgymnasial, ble det, og som derved gjorde at ekspansjonen i høyere utdanning kom veldig sterkt i høyskolesektoren, og parallelt med en svakere økning i universitetene, og til slutt så fikk vi en kjempestor høyere utdanning. Så en arbeidsdeling måtte det jo være, fordi at og de måtte, man måtte tåle, man måtte absorbere den ekspansjonen. Og det geniale var jo innføringen av distriktshøyskolene, som gjorde den kilen inn om at det for det første skulle være statlig, og for det andre etter hvert kunne bli også forskning. Det tror jeg var veldig viktig. Så hadde jo distriktshøyskolen en veldig kraftig arm egentlig ut i regionen, og det gjaldt etterutdanning og kursvirksomhet. Ja da, ja, det, og du var jo en stund direktør for det regionale høyskolestyret. Ja, det var jo sånn. Og koordinerte da den kursvirksomheten. Ja da, og da kan jeg jo ta kanskje en liten anekdote der som jeg synes er litt festlig, og det er jo det at det var høyere honorarer til organisasjonene når de arrangerte kurs på høyere nivå enn på videregående nivå. Og derved, så disse kursorganisasjonene, de måtte søke det regionale høyskolestyret om godkjenning av sine kurs, om de virkelig var reelte, og de måtte få uttalelse da fra institusjonene. Og vi hadde jo et kurs her i Agder som gikk lenge på videregående, som het Fôring og stell av gris. Og da husker jeg fikk en søknad fordi at disse organisasjonene som stelte med den type kurs, de skjønte at de kunne få litt større honorarer, så de søkte da fôring og stell av gris på høyere nivå. Så det var jo også en måte å komme seg videre. Ja, innvilget du den søknaden da? Ja, den var jeg litt tvilende til, men jeg sendte den over til Landbrukshøgskolen på Ås, og de sa at dette var fine greier, så vi måtte bare godkjenne det. Ja, nei altså, men det var veldig mange gode kurs ut i regionen, men ja, det var vel også sånn at enkelte krefter, kanskje mest ved distriktshøyskolen, de likte ikke all for stor spredning rundt forbi, spesielt ikke når det gjaldt kompetansegivende ting. Nei, de gjorde ikke det. Og, altså, man må jo også forstå det sånn at det var jo, mange av disse fagmiljøene var jo marginale, de var jo små, og de hadde faktisk ikke bærekraft mer enn til å gi gode tilbud til de studentene som var der, pluss noen kurs til. Og da den politiske ønsket om en veldig ekspansjon selv innen regionen, var vel, så det var litt motstand mot det, det må jeg innrømme det. Det var litt sånn kamp om disse mer eller mindre permanente kursstedene rundt i Agder. Men det har jo da ordnet seg etter hvert ved at man har fått muligheten til å gå på nett, og man har kanskje vært, begge parter har vært mer fleksible, for å si det sånn. Ja. Nå har vel Folkeuniversitetet også drevet parallelt nok så mye når det gjaldt kursvirksomhet, så vi
var vel ikke som høyskoler alene på markedet? Nei, vi var ikke det. Det var faktisk nesten litt konkurranse på en måte om enkelte ting. Og lærerne gikk jo litt om hverandre på disse kursene, har jeg inntrykk av. Men når det gjelder dette med kompetanseoppbyggingen og dette med stadig større anledning til å gi på høyere nivåer kurser og grader, så var vel sivilingeniørgjennombruddet ganske viktig. Ja, altså det var to ting her. Når vi tar Grimstad-miljøet, så var det jo at vi fikk treårig, vi utbygde det. Vi var veldig heldige jeg var jo rektor en periode, ja, faktisk i 6,5 år her i Grimstad, på Ingeniørhøgskolen, eller Agder Ingeniør- og Distriktshøgskole. Vi greide jo mot slutten av den perioden også å få et nybygg i tillegg, for vi hadde alt for liten plass. Og vi snek oss utenom køen ved at både vi og ikke minst noen hjelpere godt sentralt definerte dette bygget som et tilbygg, selv om det var litt større enn det gamle bygget. Så vi fikk mer rom, fikk mer plass, fikk moderne lokaler. Og etter hvert, men det var da etter at vi var slått sammen etter 95, hvor vi begynte å arbeide. Da var jeg rektor for hele, men prøvde å gi inspirasjon her til at vi kunne også greie en sivilingeniørutdanning. Og det fikk vi jo faktisk til. Og det hadde jo også forbindelse med denne Eriksson-saken, som skulle eventuelt flytte fra Agder. Og den ble jo da faktisk etablert i Grimstad, og vi fikk da vår første sivilingeniør i IKT, som har vært veldig, veldig viktig, og som senere har gitt grunnlag for at vi nå har doktorgrad i samme område. Så den sivilingeniør, det å heve seg opp fra ingeniør til det, det er jo akkurat som å få hovedfag i et universitetsfag, det var helt avgjørende. Og nå har vi har jo fått enda en, og er på jakt etter en tredje, så det er bare en utvikling som vil gå sin gang. Og det styrker teknologimuligheten på Sørlandet. Men jeg vil si en ting til, det er altså da viktig å bruke de høyere utdanningene som en da får på den måten, sivilingeniør eller master som det nå heter, og skjele hen til det som er sterke klynger i industrien på Agder, slik at det er en viss parallellitet der, slik at forskningen og studentoppgavene kan være til gjensidig nytte for Agder-industrien, samtidig som de er til nytte for høyskolen, selvfølgelig. Ja. Det begrepet clusters, det kom vel inn litt senere. Ja, vi tenkte vel på det når vi fikk sivilingeniør, da brukte vi ordet klynge da, for å liksom argumentere for politikerne. Og det var jo faktisk Jagland-regjeringen som med litt tvisting av arm av utdanningsministeren ga oss den første sivilingeniørutdanningen. Den neste den kom ved Lilletun, og han var mye mer fleksibel når det gjaldt å hjelpe oss på vei. Ja, Lilletun har jo vært en veldig stor ressurs, og du hadde vel et nært forhold til han? Ja, jeg hadde det. Jeg samarbeidet veldig, veldig godt med han, både når han var leder i utdanningskomiteen og når han var statsråd. Han hadde mange venner, og alle følte seg liksom som hans spesielle venn. Jeg gjør vel for så vidt ikke det, vi hadde jo ikke helt samme politiske ståsted, men vi hadde en fortrolighet som gjorde at jeg hadde veldig, veldig mange strategiske samtaler med han for å forsøke å gjøre det beste for Agder. Og et par anledninger så tror jeg også hjalp han litt med ting som han var kommet litt ut å kjøre på, rent sånt mot akademisk, men han var en fantastisk samtalepartner og uvurderlig hjelp i de vurderingene vi hadde. Så der var vi i hvert fall veldig fortrolig, og det tror jeg at vi hadde det forholdet, for å si det sånn, det tror jeg, kanskje det er å ta litt fart, men jeg tror faktisk Høgskolen i Agder tjente på det, i en periode, for å si det sånn. Ja, men Høgskolen i Rogaland har jo tjent på sine. Ja, ja, ja da. Ja. Så, eller nå Universitetet i Rogaland. Ja. Så er det jo doktorgrad trinnet. Ja. Det betyr jo enormt.
Ja, det, og der er vel Lilletun. Der var han sentral fordi at han åpnet i Stortinget muligheten for at regionale høyskoler kunne få doktorgrad. Mm. Jeg må si det at han gjorde en jobb der, det var jo før Mjøsutvalget. Men jeg oppdaget jo da at plutselig så var høyskolen i Stavanger klare med sin første doktorgrad. De var jo de første som fikk innen teknologi. Og som rektor så på høyskolen i Agder da, så tenkte jeg at hva skal vi gjøre? Vi blir liggende langt etter hvis ikke vi nå skynder oss og prøver å nå det målet å få en doktorgrad. Og da vurderte jeg det sånn at det sterkeste miljøet vi hadde, det var nordisk. Mm. Det var jo kanskje litt konfliktfylt i det høyskolen i Agder ble slått sammen mellom lærerskolen og gamle ADH, ja, som de sier nå. Men de nordiske folkene på lærerskolen og de nordiske folkene på distriktshøyskolen som satte seg sammen i humanistisk avdeling, som det het da, eller fakultet, der fikk man en veldig, et rikt nordisk miljø, som faktisk, når de satte i gang, greide, de hadde jo fått hovedfaget, greide faktisk å få en så god søknad at ved litt sånn arbeidsprosess så fikk vi nordisk doktorgrad. Og det var en stor dag for Høgskolen i Agder, og jeg tror det også var en stor dag for Jon Lilletun. Han kom ens æren ned fra Oslo for å meddele at nå var den godkjent, og jeg har bilde av den gruppa som sitter rundt bordet på Gimlemoen, for vi flyttet jo til Gimlemoen før det ble bygd, før det ble nybygget kom, og hvor han gledestrålende kom og fortalte det, og han, vi var krye alle sammen, det tror jeg var liksom et kjempe sånn løft for at vi nå var vi på vei på, og det var en topputdanning som kom til Agder. Etter det har det jo kommet flere, og men allerede i 95, altså året etter sammenslåingen, så måtte jo vi begynne å bale med den første strategiplanen da, som skulle prøve å samle alle disse staurene til et knippe i alle fall. Og det var nok en del kamp om at universitet, tanke og sånn, det var det en del av disse profesjonsutdanningene, både her i Grimstad og fra lærerskolen, som kanskje ikke var så veldig, men vi fikk nå enstimmig gjennom at vi skulle sette som et mål å bli universitet. Det var første gang vi satte det på papiret. Det ble vedtatt på en måte i komiteen rundt strategi, og det ble slått fast i styrets behandling av strategien. Så fra 95 så hadde vi da stadfestet skriftlig i et dokument vedtatt av styret at vi jobber for universitet. Og vi må se doktorgraden som kom senere i lys av det. Og det har kostet fordi at det er klart at man må sope sammen av penger som egentlig skulle brukes til noen andre utdanninger, eller altså man måtte rasjonalisere på den måten at man greide å bygge opp den styrken som skulle få det til. Men alle har tjent på det, til syvende og sist vi har alle tjent på det. Og det neste kommer vi i matematikk, didaktikk, og forsvaret som jeg brukte da overfor universitetsmiljøen som kritiserte oss veldig, var følgende. Vi har en av Norges aller største lærerutdanninger. Det er vel ingen som er i tvil om at morsmål og regning er det to sentrale disipliner i norsk lærerutdanning. Det er det ingen som er. Vel, følgelig så vil dette med at man har doktorgrad som aksentuerer og som gjør at man kan gå helt til topps innen de emnene på en høyskole, som har så stor lærerutdanning, så er ikke det unaturlig. Og det er et argument som er vanskelig å komme seg vekk fra. De to andre har som kjent kommet i forbindelse med at det gjelder verdiskapning og mer industriell virksomhet i Agder. Ja, og nå har vi jo en femte som antagelig er hanket inn etter hvert. Ja da, det er innenfor teologisk område og etikk og filosofi. Mm-hmm. Så har vi jo hatt et veldig sterkt miljø, så det er helt naturlig. Og jeg vil anse at det kommer enda flere etter hvert nå. Ja. Dette med totalsammenslåingen av alle høyskolene, det ga vel en ordentlig boost universitetsambisjonen? Ja, jeg må innrømme at jeg var skeptisk til det, sammen med flere andre. Men i ettertid ser jeg at, jeg tror ikke jeg har så veldig mange vurderingstabber, men det er en som jeg innrømmer. Dette var en riktig beslutning for Agder, og
Og det viste seg at det har vært til gunst for Agder, altså. Enormt. At vi har greit på tvers av to fylker å få til én sterk institusjon. Men den var jo sprikende staur og litt uvillig og sånn. Men gjennom de første 6 årene som jeg var rektor, så tror jeg i hvert fall at vi kunne greide å bidra til at dette ble relativt hel bunt. Sånn hel ved tar det lang tid, men vi er vel over alle disse barnetingene nå, og alle ser én høyskole som det aller viktigste som vi har greid å få til, faktisk. Ja. Ja, det som gledet mest, som avløser for deg mest når det gjaldt det regionale høyskolestyret, det var jo det enstemmige vedtaket som kom til slutt. Først et delt vedtak i 92 for å slå sammen alle høyskolene, og da med flertall mot, og så da i 94, våren 94, enstemmig vedtak for full sammenslåing. Ja. Så der hadde vel kanskje det regionale høyskolestyret sin mest forenende rolle i Agder, vil jeg si. Jo, det var jo litt Jo da, du kan godt si det sånn, tror jeg. Ellers så er det jo veldig spennende dette med hvordan du som rektor ved AID hadde opplevelser i den tiden hvor det på en måte skjedde en kraftig demokratisering av ingeniørhøyskolene. Ja, det gjorde det faktisk. Altså den demokratiseringen, det er jo få som tenker på at for eksempel ved starten av distriktshøyskolene så var det jo ikke noe demokratisk. Altså man ansatte en direktør som var sjef for høyskolen. Kombinerte på en måte rektor og administrativ leder i én stilling. Men det vi hadde på ADH, for å ta det sånn, det var jo Åse, som var veldig demokratisk innstilt og så med glede på den utviklingen som var på universitetene, 68-erne som tok kontroll her, og ønsket faktisk en sånn utvikling på ADH. Det ble et høyskoleting som fikk ganske stor brysomme greier, men fikk faktisk tillagt makt. Jeg var faktisk første leder i høyskoletinget på når de hadde valgte leder der. Ja, jeg husker det. Ja, det gikk men, bare. Nei, men ikke rektor da, det var Per Flå som ble rektor. Men Åse steppet faktisk frivillig litt til side og inntok mer den administrative direktørstillingen i forhold til leder av høyskoletinget, som så til slutt ble gjort om til valgt rektor osv. Jeg var med i den prosessen og brakte vel en del av de ideene med meg tilbake til Grimstad når vi var her. Og noe mer motvillig, tror jeg nok jeg må si, at Gruder på en måte ga opp sitt hegemoni som rektor. Men til slutt så ble det faktisk slik her også, med valgt rektor og direktør. Og de to, og senere kom jo Offerdals lærerskolen inn på samme måten. Kristiansand lærerhøgskole. Slik at de tre institusjonene hadde på en måte en demokratisk styresystem. I det vi gled inn i en felles høyskole. Og da var jo loven lagt, og da skulle det bli sånn, på en måte. Så det var en demokratiutvikling også her i Agder. Nei, her ble jo alle grupper tatt med, ikke sant? De faglige, de tekniske, administrative og ikke minst studentene. Ja, og det vil jeg si til studentenes fordel, at i alle de utvalg og alle de råd og styrer som jeg har vært i, så har som regel studentene ikke vært de vanskeligste. Nei. Det kan jeg si. Nei, akkurat. Men i alle fall så har vel dette med studentdemokratiet, det har vel utviklet institusjonen også. Altså også universitetene. Ja, man har Jo, jeg tror nok det. Altså, rent faglig så tror jeg vel kanskje ikke det har vel betydd så veldig mye, for det er liksom litt andre premisser der. Men åpenhet rundt læringsmiljøet, rundt alle De har fått en stemme som har gjort
og som en viktig stemme, som har gjort at jeg tror nok at den totale læringsmiljø og bedring av forholdene internt på en institusjon er, kan takke dem den innsatsen som mange studenter har vært med på. Ja, det tror jeg. Litt tilbake til da 68'erne liksom regjerte, og du hadde AKP-ML representert. Ja, ja. Og du hadde allmøtene, ikke sant? Jo. Da var det vel ikke bare lett å liksom administrere? Nei, det var ikke det. Og noen av høyskoletingene var jo også litt sånn polsk riksdagopplegg noen ganger. Men vi kom i mål med det. Jeg tror nok at den litt mer moderate formen man har i dag er bedre, jeg må si det. Men alle hadde i alle fall muligheten til å uttale seg da, og det gjorde de til gangs også. Så det ble en sånn veldig åpenhet og veldig liksom deltakelse, og det var viktig det også, så alt til sin tid. Men det er klart at institusjonene, når vi tenker tilbake nå, som hadde denne veldig høyskoleting åpen, de var mye mindre. Så en svær institusjon som Høgskolen i Agder nå er, som er liksom, ja, 8000 studenter, en stor institusjon, kunne faktisk ikke leve med en sånn form, tror jeg. Nei, det kunne man ikke. Men så ble det jo rektor til HiA. Du var den første rektoren. Ja. Og det var jo en utfordrende oppgave. Ja, det var det. Og det, vi har jo vært så vidt inne på det med det. Det er vel kanskje den største oppgaven jeg har hatt i den karrieren min, det med å være rektor, å være aktiv for hele institusjonen så godt den kunne da, både regionalt, men ikke minst nasjonalt. Jeg fant jo fort ut at det er ingen hemmeligheter eller beskjeder eller gryende utviklinger som kommer løpende til Agder. Du må være sentralt og finne ut av det, og være med. Derfor så tok vi veldig raskt initiativet til å danne det norske høyskolerådet. Der var Agder aktiv, og en av de som arbeidet litt med internasjonale saker, altså Rune Reinersen, ble med som, og faktisk utlånt som sekretær, og jeg var leder for det første systemet der i Norske Høyskoleråd, som gjorde at vi både deltok i den sentrale lobbyvirksomhet og innsidesystemet på utviklingen innen høyskole- og universitetssektoren i de tre første årene der, og det tror jeg var veldig viktig for høyskolen i Agder. Jeg ble kritisert for å reise mye ut og være mye i Oslo, men du verden hvor bra det var, både for mulighetene som en kunne være oppmerksom på når det gjaldt Agder, det vil jeg si. Jeg tror det var verdt det. Og senere har jo det gått sammen med universitetsrådet, universitets- og høyskolerådet og så videre og sånn, så der har vi jo vært mer i plenum, men den første brytningstiden og oppbyggingstiden, den tok faktisk Høgskolen i Agder ansvar for. Ja. Organisere de 26 høyskolene til en litt kraftig lobby-sak som var i Stortinget og var i regjeringen og pratet for høyskolen. Ja. Ja, ved avslutningen for deg, hvis vi skal kalle det avslutning. Nei, ja. Jeg tror jeg vil si i hvert fall i gåsøgne. Den 1. februar 2007, så fikk du jo veldig god rating, om vi skal kalle det, som politiker. Ja, ja. Og både ordføreren i Grimstad og andre, de ga jo uttrykk for det. Han sa vel at du hadde lært politikerne mye. Nei, det har jeg ikke. Og det, din politiske rolle, den har jo helt opplagt betydd mye, og det ble jo også sagt at vi har hatt to gode lobbyister innenfor universiteter og høyskoler i Norge. Og den ene var jo deg da. Jeg tror kanskje jeg ville sagt at det var tre, for da jeg var i Bergen og hadde stilling der i det regionale høyskolestyret, så var det jo en som heter Magne Lerheim. Ja, ja. Og han var også en betydelig lobbyist. Ja, klart. Og det var jo hans etterfølger da, Kåre Rommetveita, som fikk samme test som deg når det gjaldt lobbyisme. Ja. Og etterpå denne perioden da, så har du jo langt på vei vært utenriksminister, kan du si. Ja, jeg har jo vært heldig å ha hatt flere verv. Jeg var før faktisk rektorperioden på Høgskolen i Agder, altså når jeg var her i Grimstad på såkalt AID, da, så
var jo Kjøll Vegeland, som gjerne ville bryte inn de regionale høyskolene inn i de nasjonale forskningsrådene. Og jeg ble bedt om å sitte i NAVF, altså i Rådet for naturvitenskap. Veldig interessant periode. Og etter det så har jeg vært med i en del forskjellige ting, men viktigst har vel vært Mjøsutvalget, som vi var inne på. Og nå, etter at jeg gikk av som rektor og de årene som har vært nå, så har jeg jo jobbet veldig mye med internasjonale saker. Og Universitets- og høyskolerådet hadde jo et eget kontor i Bergen med 18-19 ansatte, som het Senter for internasjonalisering av høyere utdanning, og jobbet da med programmer for NORAD og programmer for altså Erasmus-programmen og disse tingene her. Og de etablerte da et eget styre for dette, og jeg ble styreleder der, og var det i 3 år. Men mens det var, så kom jo denne kvalitetsreformen, som egentlig er en oppfølging av ja, Mjøsutvalget og behandlingen i storting og regjering. Og så der ble det da bestemt at internasjonalisering var en veldig viktig sak, og regjeringen spurte da Universitets- og høyskolerådet om det var greit på en måte at man kanskje kunne tenke seg å overta dette SIU i Bergen som et nasjonalt forvaltningsorgan. Det ble utredet på en måte, og jeg var med i den utredningsgruppen. Og så ble det etablert, og jeg ble da første styreleder i det nye SIU, for å si det sånn, som er da et nasjonalt organ, eller forvaltningsorgan under departementet, men med styrerepresentanter fra universitetene og høyskolene. Og det har jeg nå holdt på med i snart 3 år, og bygd det opp. Vært med å bygge det opp, for å si det sånn, og nå er de jo nesten snart 60 personer og har fått et omfattende ansvarsområde, hvor mange oppgaver som før lå i UD, som lå andre steder i departementet og så videre og sånn, er samlet under et sekretariat. Så, sånn at jeg har kunnet gleden av å på en måte være med på å bygge opp noe nytt, da, samtidig som det har vært interessant, fordi at det internasjonale har alltid interessert meg. Dette med akkreditering, det er jo veldig vesentlig i global sammenheng nå, rett og slett. Ja. Og du er jo også, da, når det gjelder evaluering, så har du jo vært sentral i NOKUTs utvalg, altså, ikke sant? Jo, ikke så veldig sentral, vil jeg si, men altså, NOKUT har en gruppe mennesker da, som de kan plukke fra, liksom en slags juryordning. Mm-hmm. Og når det gjelder kvalitetssikring, så sitter jeg i en sånn pool av mennesker, og har vært med på vegne av NOKUT å reise til andre institusjoner og vurdere de. Jeg skal blant annet om en måneds tid til høyskolen i Harstad for å se på den, når det gjelder dette her, og lede det utvalget som har gjort det. Så, og tidligere har jeg vært med på å lede utvalget som har sett på kvalitetssikring på Musikkhøyskolen og så videre, Norges Musikkhøyskole. Så det er også interessant, men det er sånne ad hoc-arbeider, som du gjør, avgir en innstilling til styret i NOKUT. Så det har vært interessant å være med på, da. Og når vi laget vårt eget kvalitetssikringssystem her på Høgskolen i Agder, så kunne jeg i hvert fall til de som arbeidet med det, gi en del innspill om hva NOKUT la vekt på. Så jeg var litt med på det også. Mm. Når det gjelder den videre utviklingen, så er det jo veldig spennende hvordan du ser på den. Men før det så må vi vel for alvor gå litt inn i byggeriene. Ja, vi må det. Fordi byggeriene, de har jo betydd veldig mye. Og du nevnte da det såkalte tilbygget for AID, som må ha vært litt av et gjennombrudd. Ja. Og så siden er det jo selvfølgelig Campus Gimlemoen. Og nå etter hvert så er det også det store byggeriet som skal skje her i Grimstad. Og når det gjelder Gimlemoen, så var det jo sånn at det kulminerte på en måte med slutt for Gimlemoen i 1996, hvor vi har altså de siste høyeste offiserene på Gimlemoen som tar ned flagget.
Og hva var det egentlig som førte til at Gimlemoen ble arenaen for høyskolen i Agder? Ja, det var jo noe som lå utenfor høyskolens virksomhetsområde. Det var jo rett og slett at Forsvaret skulle sterkt rasjonalisere. Og mot mange offiserers vilje, tror jeg, så la de ned Gimlemoen. For jeg tror nok det var veldig mange som kunne tenke seg andre militærlærer som ble lagt ned. For Gimlemoen var faktisk et populært sted å være på. Men det ble nå da lagt ned, og Kristiansand sto plutselig med hva skulle man bruke dette fantastiske området til. Og uten å gå i detaljer der, så ble det jo da et sterkt ønske fra Kristiansand, støttet av hele regionen faktisk, av både Aust- og Vest-Agder, om at man burde samle all høyskolevirksomhet i Kristiansand på Gimlemoen hvis det var mulig. Og det var jo flere som bidro der. Selv om man sentralt sett syntes at man hadde fått masse penger til Tordenskiolds gate, man hadde nye auditorier der, man hadde en relativt greit på Kongsgård allé, men det var nok mer skrøpelig. Men samlet sett så ville det jo vært fantastisk for Sørlandet å få Gimlemoen, og så ble det det. Må nesten si at Oluf Skarpnes var en av de viktige brikkene, ved at han sa at byggebevilgningen som han hadde fått i forbindelse med byggerier som han skulle gjøre i forbindelse med sin etat, kunne han da skjenke over til høyskolen hvis det var mulig å få for eksempel lokale senere i Tordenskiolds gate hvis det ble nedlagt. Og det ene tok det andre, og regjeringen greide da å beslutte at man skulle satse på Gimlemoen. Men det var flere sånne trinn, så noen finans kunne jo tenke seg noe Gimlemoen, og så beholde Tordenskiold og Bussing. Senere var det, hva skal vi gjøre med auditoriene, bør vi bygge ut fullt på Gimlemoen, osv. Sånn. Enden på visen ble, jo, vi bygger ut fullt på Gimlemoen. Mm. Og det ble nedsatt arkitektkonkurranse for området. Og i arkitektkonkurranseutkastet så fikk jeg kastet inn, for da var jeg rektor, at ordet campus kanskje burde være med, og et par av arkitektene tok det til følge da, ved å liksom prøve å lave en slags campus der oppe. Ja. Det er jo byggeriet på Gimlemoen er jo på den ene siden veldig sterkt estimert. På den andre siden så er det vel enkelte som i hvert fall i utgangspunktet heller tenkte seg en slags småbytilværelse, ikke sant? Med mindre trehus og mer à la i det som vi har sett andre steder i Agder. Ja, altså reelt hva som er skjønt og vakkert, og hva som er Agder. Agder, hva er typisk sørlandsstil? Det var jo en del diskusjoner om i pressen, det er jeg klar over. Hvis man rusler rundt i Kristiansand, så er det vel Posebyen som er det typiske sørlandet. Resten er jo ymse arkitektur, må vi vel nesten få lov å si. Så det ble jo ikke valgt et sånt sørlandssak der oppe, det ble det ikke. Det som en kan si, det er at i arkitektkonkurransen, når vi vurderte den, jeg satt jo som eneste legmann i juryen, det var vel, jeg var fascinert av campusopplegget. Når jeg var i Mjøsutvalget, så var vi jo i USA, og vi var i Virginia og så på Jeffersons campus der. Altså at du har en stor plen, og du har bygninger som omslutter den, og en hovedbygning på en måte i den ene enden av plenen, og så videre. Hele det der som er relativt effektivt universitetsopplegg, egentlig. Og en av arkitektene hadde fanget den ideen, og det var faktisk de som vant til slutt da. Og det hovedutkastet er vakrere enn det er blitt nå, det må jeg si. For det blir jo litt sånn sparing når man begynner. Men for det var nok flottere, en del av bygningsformene var nok flottere i utkastet. Men det er blitt flott, og det er sånn som det er. Og det er en campus-system som da har også store utbyggingsmuligheter. Så det var en fantastisk gave til Sørlandet at det kom. Og utrolig heldig at vi fikk det akkurat på den tiden. Og det gikk rasende fort, kanskje for fort i forhold til mange ting, men allikevel, det ble fantastisk. Og området er jo helt
unikt. Det er nært turområde, det er ekspansjonsmuligheter, og ligger vakkert til, rett og slett. Og på en kulturhistorisk viktig område fra Otraneset, ikke, liksom, hvor det er faktisk et historisk sted på mange måter. Så det var flott. Så det var riktig som Hernes i sin tid sa, at her skal vi støpe kanonene om til kunnskapens plog, eller noe sånt, noe, tror jeg han sa. så det, jeg tror det, at det er blitt en virkelighet. Det som kanskje jeg synes, hvis jeg skal synse noe, det er at nå når man har lagt denne løsmassetunnelen og fått vekk trafikken på den siden der av elven, så burde man ha en fantastisk flott vei, eller gangvei, ned mot elven. Kristiansand kommune burde spandere en gangbro over elven, og akkurat ved foten der burde det nye studenthuset ligge. Som at man aktivt bidro til å bringe campus i korrespondanse eller med kvadraturen. For ellers så kan det bli litt sånn ghettoer begge steder, og det, jeg synes Kristiansand må være veldig åpne for aktivt å prøve å bringe campus og kvadratur i et harmonisk. Tenk på hvordan de har gjort med studenthuset i Trondheim, som ligger da akkurat ved Nidelven, liksom, som bringer Gløshaugen inn mot sentrum i Trondheim, hvor med naturlig studentvandring. Det bør man tenke på i Kristiansand. Det er mitt råd. Det synes jeg var en glimrende idé, og den har jeg ikke hørt før. Så den bør jo absolutt formidles. Ja. Og det er jo å håpe da at ikke det området blir belagt av andre konkurrerende virksomheter. Ja, det er veldig viktig. I hvert fall må de spre seg veldig der nede. De bør åpne en sånn korridor da. Ja. Det mener jeg absolutt, og det synes jeg er viktig. Nei, så Gimlemoen er jo kanskje den største seier for å legge rammene til rette for en fantastisk institusjon. Så det er innholdet, det må de greie selv, men rammene er jo helt utrolige. Ja, og så er det altså bygd i Grimstad, og det skal bygges i Grimstad. Ja, jeg er veldig glad for at man, jeg tror det var rasjonelt å bli enig om at man ikke har mer enn et studiested i Austad, så det tror jeg, og det er klart jeg har vært på Grimstads side der. Jeg tror det var riktig som styret til slutt besluttet også. Og der er Sørlandet igjen utrolig heldig. At man kan nå, uten å bruke de samme midlene som man har til leie, så måtte man jo da, hvis man skulle bygge nytt, søkt Stortinget, og man ville vært i en uendelig kø og måtte flikke på mye gammelt, så er det altså da en privat investor i Agder som sier at ok, jeg skal bygge for dere, og hvis jeg kan få de leiepengene som dere ellers vil betale. Og det har da skjedd, og nå er det under aktiv planlegging en fantastisk ny campus som kan skreddersys etter de behov vi har med de studieretningene som skal være her, teknologi pluss en del andre utdanninger, som da blir campus 2, kan du si, noe mindre, en par tusen studenter eller noe der omkring, men helt toppmoderne. Så Agder ender da opp med, om et par tre år, to av Norges helt moderne campuser, og kan gå inn i fremtiden med de flotteste fysiske infrastrukturene som noen region i Norge har. Så det er helt utrolig. Hvordan blir samhandlingen med industrien? Blir den fortsatt like god som ja, den har vært? Ja, det håper jeg endelig at den blir. Altså, mitt syn, nå er vi tilbake akkurat til teknologi. Jeg synes det var veldig riktig dette med IKT. Det er en svær dataindustri, egentlig i Agder, men vi har jo også et par andre viktige klynger, og en av de aller viktigste klyngene, føler jeg, det er såkalt, hva jeg kaller maritim offshore utstyrsproduksjon. Det er altså ja, det er Maritime Hydraulics, Oilwell i Kristiansand, hele den de der, og så er det APL i Arendal, altså hele det der som bygger utstyr til drilling, til bøyelasting, til alt det, og det blir mer og mer automatisert, mer og mer mekatronikkaktig, og det, der bør det neste, innen teknologi, så bør det neste masteren som kommer nå, den bør være i det området, og det er jo på gang,
Og der bør man også ta hensyn til forskning, utvikle det, og det bør være den neste tekniske doktorgrad. At vi kan samhandle på høyt nivå med en avansert industri som trenger å forske og engasjere SINTEF for alle mulig, men også ønsker en regional forskningsforankring på en del av sine ting, og det er så viktig. Og det, hvis vi ikke satser sånn, så føler jeg vi gjør, da er vi feil. Vi må både ha en del myke fag som ikke tar så mye hensyn til regionen, men på områder som bedriftsøkonomi, som teknologi og så videre, så må vi skjele veldig til klyngene som vi har her. Miljø, det er jo et veldig sterkt satsingsområde potensielt. Ja, nå, altså hele drillingindustrien går jo opp for å ta opp hydrokarboner og kanskje ikke gjøre så bra ting med de, så det er kanskje. Men miljøsatsingen, på, vi har jo ikke så veldig sterke studieretninger innen miljø. Så det er jo det å være bevisst på alternative energiformer. Der synes jeg høyskolen skulle være mer aktiv. Det tror jeg vi kan bli hvis vi blir universitet, fordi at vi er ganske gode nå på hydrogen, og vi kan også bli ganske gode på i hvert fall forvaltning av, sammen med Agder Energi, hvordan man forvalter energi fra vannfall, eller vannkraft, og så er man god på vindmøller i Danmark, i Aalborg, og flere tyske universiteter er gode på alle mulige varmepumper. Hvorfor ikke lave for eksempel en master, hvor man tar opp studenter fra Tyskland, fra Danmark, fra Norge, i et sånt felleskull, og lar de ambulere mellom seg, og så få en flott grad på alternativ energi, som vårt bidrar inn mot miljø, for eksempel. Det synes jeg er en veldig god idé, men sånne ting er så tungvint hvis du er høyskole. Men å gjøre det når du er blitt universitet er så mye enklere, for da vurderer du at jo, dette kan vi gjøre, vi er sikre på å ha gode fagmiljøer på dette, og det er egenvurderingen som gjør at du har akkreditering til å gjøre sånne tiltak. Og det, altså friheten som du får ved å være universitet, altså med ansvar for egenvurderinger av ting du setter i gang, det synes jeg er noe av det viktigste for å bli universitet, nemlig at du får den faglige friheten til å kunne engasjere deg internasjonalt og nasjonalt på felter og kaste seg litt raskere om enn vi kan gjøre noe med masse søknader og uendelighet av en ting. Ja. Er det den eneste fordelen med universitet? Det er jo en veldig svær fordel, men hvordan er det for eksempel med forskningsbevilgninger? Ja, de tror jeg vi kommer etter hvert. Altså det er klart at i det du blir universitet, akkurat som Stavanger universitet, så kan du ikke forvente å få mer penger til tradisjonelle høyskoleutdanninger, altså lærerutdanninger, vanlige helseutdanninger, treårige ingeniørutdanninger. For hvis du skal få mer penger til de, så vil det jo det være urettferdig i forhold til alle andre høyskoler som har kun de studieretningene. Men det er på områder der du greier å spisse deg, få doktorgrad, drive med forskning, der mener jeg at departementet og Stortinget gradvis må åpne opp for å gi reelle universitetsbevilgninger, kan du si. Og på den måten, og greier man å få opp de miljøene, så blir man jo også mer attraktiv når man søker forskningsrådet, enten alene eller i samarbeid med andre. Så det er nok en arbeidsseier. Det er ikke noe instant endring, men det er en arbeidsseier, og den må vi selvfølgelig være med på når det gjelder forskning. Og det andre med universitetet, det er selvfølgelig en viss prestisje for regionen å ha et universitet. Det skal ikke se bort fra prestisjeelementet. Men jeg ser i hvert fall det i forhold til næringer, at hvis man bare tar et sånt veldig grelt eksempel, tidligere, eller se på Kristiansands mekaniske verksted for eksempel, der hadde direktøren og et par, tre, fire sivilingeniører, resten var arbeidere. Hvis du går inn i National Oil Well i dag og ser på den, så er det kanskje 80% av høyere utdanning. Altså det er en helt annen form for virksomheter som vi har også innenfor mekaniske elementer og ikke minst innen elektronikk og data. Og det betyr at de industriene, de er blitt mer og mer forskningsavhengige. Og når de blir mer og mer forskningsavhengige, og IKT var de første som gikk i bresjen for det, så ser de verdien av at vi
må kunne spille på hele landet, selvfølgelig, og kanskje også internasjonalt. Men det er veldig viktig å ha en forskningsbase også nær oss. Mm. Og der synes jeg universitetene vil spille en så veldig viktig rolle. Mm. Det er mitt syn på det. Ja, Knut, du er jo belønnet med kongens fortjenstmedalje i gull. Og det er ikke lite, for det er ikke mange sørlendinger som får det. Og du er det første æresmedlem i Agder Vitenskapsakademi. Og begge deler er vi mange som gleder oss over og deler gleden ved. Og så vet vi jo nå at du har ryddet litt i syvende sansen din. Altså den som er i tabellform. Ja. Den du har i huet, den trenger ikke noe rydding. Det er jeg helt sikker på. Men du er jo også på mange måter et hobbymenneske. Du har jo et liv utenfor dette profesjonelle livet. Ja da. Og det gjelder ikke minst seiling og foto, har jeg forstått. Ja, det er vel de toningene som er interessant. Etter hvert så blir det jo liksom litt interessant med sånn, kan du si, historiske hendelser som du har fått lov å være med på, eller blitt tvunget inn i. Både jeg og deg er jo en generasjon som også så vidt kan huske 2. verdenskrig og slike ting, og jeg har satt meg litt inn i en del ting som hendte med oss, og laver ting da for mine barn og nieser og deres og barnebarn og sånn senere, som de kan på en måte se og lave litt sånn picture stories rundt dette for å anskueliggjøre ting. Og det bruker jeg også litt tid på da. Så det blir vel også en del av hobbyen. Ellers så kommer jeg vel til å engasjere meg litt i forskjellige ting hvis det er noen som spør. Sånn sett så tror jeg det skal gå greit. Ja, nei, det er jo ikke tvil om at du blir spurt. Det vet jeg jo om. Og det er klart at høyskolen vil jo ha den største glede av å ha et nær forhold til det fremover. Ja. Så det vil jo være veldig fint. Ja, da vil jeg takke deg for dette. Takk skal du ha. Det var hyggelig å bli invitert. Ja, setter pris på det. Takk.